Hola amigos. Det är en ny uke och en ny uke med nya videoblogger. Och den allra första kommer här från stranden i Medellin. Här är det bara nydligt alltså. Och så har de världens bästa kylling. Dere ska snart få se. Et av de beste stedene i hele Extremadura er Playa de Medellin. Og et av de beste stedene på Playa de Medellin er Noahs Ark, Chiringuito de Noahs Ark, som, eller Arca de Noah, som det selvfølgelig heter på spansk, da, som ligger med bredden av Rio Guadiana. Her serverer de forfriskninger og mat i stort utvalg. De er spesialister på grillet mat, og ikke minst på grillet kylling. Det skal vi se på senere. Vi kunne se litt på livet her langs elven først. De har nok å gjøre disse kellnerne, men nå har han fått vår bestilling på grillet kylling og poteter med litt spesielt tilbehør. Det er spennende å se hva det er. Man har røyk og den varianten før. Han anbefalte det. Det koster jo bare 50 cent ekstra. Ja, folk driver å fiske her i elven. Men sjansen for å få fisk er ikke så stor, for fisken er veldig mett. Han blir matet. Med alle matporsjonene så fyller det jo et helt fat med brød. Og folk gir jo det til endene, da, men endene får ikke så mye av det. Det meste går til fisken, så de er stappmette av kvitt brød, disse fiskene. Ungene synes det er veldig festlig å kaste brød ut til fisken og se når de hopper opp og spiser dette. Jeg synes også det er ganske morsomt. Av og til er det jo mye ender, da, men akkurat denne dagen så var det bare fisk som tok brødet. Ja, det går jo an å prøve fiskestang. Noen på land og noen ute i elven. Sjansen for å få noe vil jeg vurdere som veldig liten. Som sagt, for fisken er mett. Det er noen som av og til går rundt med håv. Hiver brød ut i, og så går de med håv. Og de klarer å få litt av og til. Og det er god matfisk, det er en fin rene elv, så det er god matfisk dette her. Det er ikke min favoritt, jeg har fått den servert på noen barer av og til. Og det er ikke min favorittfisk, jeg liker bedre saltvannsfisk enn denne her elvefisken. Men det er ikke noe feil på kvaliteten. Ja, nå er vel snart maten ferdig, kan jeg tenke meg. Det er vel på tide å gå inn på Chiringuito Arca de Noa, Noas Ark, og se på det. Spise det, det er bare så helt utrolig godt. Og så har du jo bare den utsikten der når du sitter og spiser. Ja, nå er maten på bordet. Man har fått en krokke med lettøl, og kyllingen er servert, så nå venter vi bare på potetene, som da skulle serveres med noe ekstra tilbehør. Og nå ser jeg kellneren er på vei her. Får vi se hva han kommer med.
Så der kom tilbehøret. Det iallfall franske poteter, det jo lett å se. Og så stekte paprika. Og så botifarra. Ja, hvorfor ikke? Det var jo en annerledes vri. Og jeg må jo bare si det smakte nydelig. Men det er kyllingen som er det store her på Noahs ark. Den kan jeg bare anbefale. Det er helt utrolig godt. Så hvis du har sjansen, så ta turen til stranden i Medin. De åpner 1. mai hvert år. Og så stenger de den første søndagen i september hvert år. Etter middagsservering, så det er ikke åpent på kvelden den søndagen. Jeg synes de stenger litt for tidlig. Men det er faren for flom. Det er dårlig erfaring. Og vi har jo sett alt dette her stå under vatten. Men det begynner å bli mange, mange år siden. Jeg har lagt en video her fra Castillo de Medellin. Den ligger på YouTube. Jeg kan bare anbefale å se den. Veldig, veldig kjekk plass, Medellin. Både byen, stranden og ikke minst slottet.